Telefin, 1-2 Telefin. 1-2 Telefin, 1-2 Telefin. 1-2 Telefin, 1-2 Telefin. Gratulerer. Et lang prosess. Er dere herved de siste kandidatene? Nå begynner det alvoret. Dere er kanskje de flinkeste der dere kommer fra. Når dere spiller mot søster eller bestefar. Dere er kanskje de fineste brettene dere sitter. Men det betyr ingenting. Lage tid til Pramadonnaen eller Wannabe. Vil du bli en sjakkspiller? Hva? Da må du jobbe. Dere har store drømmer. Dere vil ha berømmelse. Vel, berømmelse koster. Og akkurat her er stedet dere starter å betale. I svette. I svette. Jeg vil se svetta. Se svetta. Og jo flinkere dere er, jo mer svetta skal jeg se. Jo mer svetta skal jeg se. Noen spørsmål? Ja. Jeg lurer på, hvem er han Remi du snakker så mye om? Han Remi? Men det skal jeg fortelle deg, Remi. Det er ingen som heter Remi, du idiot! Remi har ordet på uavgjort! Du må lide av en hjerneskade og sånn, du ikke vet det! Og du går på en sjakkskole! Nå er det svakeste ved pakk tingene dine og dra hjem middelbart! Dere andre er fortsatt med i jakten om å bli Norge neste topp sjakkstjerne. Vi fortsetter ned og gir meg sjue! B til C3. H1 til H5. F3 til B7. Kom igjen dere! Jeg drikker lynsjakk for en moros skyld! Tror du lynet bruker så lang tid på å slå det? Nei da, det skjer ekstremt kjapt! Hvor kjapt skjer det, Frans? Veldig kjapt. Riktig, veldig kjapt. Er det du, Sidre? Jeg har en skulderskade, sør. Sør? Kalte du meg sør? Ser jeg ut som en mann? Ser du hva det er brøst? Store duvende brøst som henger og skjenger! Sier du at du har stønke brøst? Jeg synes du har fine brøst. Ikke snakk om brøstene mine, Frans. Det er veldig upassende. Beklager, sør. Jeg mener, sjef dame Bein. Du har det svakeste pakking dine, og da gjør du blitt og blart. Dere andre har fortsatt med jakten om å bli Norges neste toppsjakkstjerne. Kom igjen, be han til setere. 1-2 under bitt. 1-2 under bitt. Kom ned rett for noe Magnus Carlsen ble født, under bitt! Neida, han jobba for det! Jobba for det? Si det igjen, Frans! Jobba for det? Jobba for det? Takk til deg! Kom dere mer under bitt! Si meg hva gærent for deg, egentlig! Beklager, jeg har alltid vært overbitt. Hva sa du? Beklager. Nei, ikke ditt. Det er så mye. Nei, ikke ditt. Ja, ikke det heller. Overbitt? Så du har det, Oda. Stakkars søte lille deg. Det kan ikke være lett å vokse opp med det. Eller hva tror du, Frans? Nei, det kan ikke være lett. Nei, det kan ikke være lett. Nå er man forferdelig vanskelig, eller hva? Nei. Eller, jeg har ikke tenkt så mye på det. Jo, det har du nok. Du har sikkert vært sterkt plaget av det. Du vil kanskje ha en liten pause. Du er kanskje sliten som presser underskiene dine når du har det sånn. Ja, jo, en pause hadde vært fint. Engel! Bruker det ordet her! For du skal få spesialbehandling bare på grunn av tennene på tørk! Da er det det svakeste venn! Pakk tingene dine og dra hjemme videre vart! Jeg løp! Dere andre er fortsatt med hjertet om å bli Norges neste toppsjakkstjerne. Fortsett! Dere vet! Kom igjen, dere! Jeg skal se svette! Skal ligge en våt dam der etterpå! Fortell meg litt, Frans. Hvorfor ble bonden arrestert? Jo, han tok hesten bakfra! Det finnes så mange dårlige sjakkvitser der ute, at jeg blir rett matt! Skjønte du sjakkmatt? G-Star-puss! G-Star-puss! Kom ned rett, tror du Magnus Carlsen ble født? Hvis man er? Neida, han jobba for det. Han svetsa! Du, inn i magen. Hvis jeg oppløst ut! Ja, men inn! Nei, utugelig, ut! Asj, underbitt! Der, ja. Nei, men deg da, ikke vis følelser! Se som du kjeder deg! Nei, men se bø ut, bare se på Frans, jeg gjør det helt fint. Nei, men herregud, pell deg ut! Tj,
G-star pulse. G-star pulse. G-star raw, just like a model. G-star pulse. G-star raw. Ja, ut. Gratulerer. Dere herved de to siste kandidatene. Nå skal vi se hvem som vinner i en omgang. Sjakk. Vær så god. Men hvor skal du? Går du nå? Ja, dere kan se på at de to skal spille sjakk. Sjakk er jo dritkjedelig. Ja, det er sant.